Hei, og hjertelig velkommen til introduksjonen om... Murder She Improvised er jo en improvisert krimhistorie. A la Poirot og alt av Agatha Christie. Et forsøk på å lage en sånn BBC-krimserie, bare ja, på teater. Ja, masse klisjeer liksom fra krimmens verden. Alt man elsker, bare putta sammen uten at vi har noe som helst plan eller idé om hva som skal skje. Formatet stemmer fra Dad's Garage i Atlanta. Det er den som har laget det, og det med originaltitelen også, Murder She Improvised. Så vi har fått lov til å låne det av dem, uten å betale noen ting. Det var veldig snilt. Vel, jo en eneste selv som finner opp alle karakterene til alle de 8 eller 9 folkene som skal være med. Skriver en liste med en sånn kjapp karakterbeskrivelse og navn på hver person, sender du til alle som skal være med dagen før. Og så får man en dag på å forberede seg med å skrive, nei altså, finne kostymer og... Og så forbereder vi en ting til, og det er hvor det skal være. Det var sånn cirka 3 dager i forveien, så får scenografen beskjed om at dette skal være på en juldamper på Mississippi, eller dette skal være på MI6. Når publikum kommer, så kommer de jo til kaféen her ute, og der har vi lagt ut noen sånne lapper hvor man må skrive ned spor, drapsvåpen, alibi og motiv. Kan man skrive forslag på det. Og så før forestillingen starter, så samler vi alle de forslagene, putter i en hatt, og så bruker vi det i løpet av forestillingen da. Her nede. Og den forestillingen er jo sånn, for dem som ikke har vært og sett, altså, er Murder She Improvised sånn at det er en person som blir drept i begynnelsen av forestillingen, så er det en detektiv som forsøker å nøste opp alle trådene gjennom hele forestillingen. Og alt er jo improvisert, så skuespillerne har som regel en tendens til å finne opp veldig mye faenskap for den stakkars detektiven, sånn at den trådene blir bare knyttet rundt i et stort nøste, som er veldig vanskelig. Så heldigvis har vi en regissør som sitter ute på siden som sier hvor scenen skal finne sted og hvem som er med i scenen. Det er jo litt sånn som det er med alltid improvisasjon, at det er liksom så mange ting som henger sammen på en måte. Så man må øve både på dramaturgien, at man på en måte er den store, fulle historien liksom, at man som en karakter må lære seg til å skjønne at oi, shit, nå er det noen som trenger å dø her. La meg bare late som vi blir stukket i magen av en dolk. Så man kan øve på det. Ellers i enkeltscenen så må man kanskje øve på å komme i trøbbel, liksom. At man, når man møter detektiven, så er man sånn, ja, nei, jeg aner ikke hva du snakker om. Jeg har i hvert fall ikke vært i uthuset. Og da er det viktig, vi øver aldri på den forestillingen vi skal spille på fredag, for eksempel, ja, eller de scenene. Vi øver liksom på det å spille en hel forestilling, eller det å spille en scene. Så det er nye scener, nye historier hver gang, da. Den første som dør vet jeg. Ja. Resten aner vi ikke. Ja. Så sitter vi borte i et hjørne, og så sier vi, nå skal den personen og den personen, for eksempel, møtes. Og så er målet da å drepe i hvert fall halvparten av skuespillerne i løpet av kvelden. Karakterene skal overleve, mens skuespillere skal bli.